Vet du, jeg blir så le av transa, og spesielt sånn nett-transa som er på sosiale medier. Nå så jeg nettopp inn på X. Det var en person som har skrevet om at en antagelig en mann som trodde en dame, som har blitt feilkjønnet på toget, hadde en helt skrekkelig opplevelse, der konduktøren har spurt, skal du av på neste mister? Og det var en annen transe, mest sannsynlig da, som en mann som trodde var dame igjen, motsatt da. Nei, det er begge damer. Ja, kan dere. Førsten er en mann som tror dame, og andre er en mann som er dame. Begge to som har delt det der og synes det er så forferdelig med kommentarer, og driver helt på bitchet frem og tilbake når folk påpeker hvor dumt det legger an der. De er så selv, og så det eneste som eksisterer i det her transene sin verden, det er seg selv, sine følelser, og kan de oppleve det, og hvordan være i en offersituasjon hele tiden. Og de dyrker dere. De gjør ingenting annet. Det er absolutt ingen andre interesser i deres hode. Og derfor så blir de veldig opptatt av kjønn og hva de er og ikke. La oss si at de har vært opptatt av hvordan man skal gjøre en spesiell jobb i stedet, for å være bare opptatt av seg selv. Men det verste er, oppførselen til gjengen her, det er en skam for kvinner. Fordi mennene her, som later som de er kvinner, de gjør følgende. De oppfører seg ikke som normale kvinner, som snakker vanlig og oppfører seg vanlig, og er opptatt av andre mennesker, og er opptatt av familie, kanskje en nasjon eller hva som helst, og ikke bare kun opptatt av seg selv, sånn som dere transene er. Og så har de en adferd som er, altså, de sikter på, virker som, å være sånn som sånn typisk mannsgriser. Tenk på sånn typisk mannsgriser som har et sånn stereotyp bilde av hvordan de tror kvinner er. De som er helt seksuelt utstøtt, sånne ordentlige sånne griser, sånn, sånn den type griser. De prøver å være de figurerne, sånn som de mannsgrisene, later som tror at kvinner er. Og så veldig sånn bitchet. Og det er ingen, har du noen gang hørt, en ordentlig kvinne som snakker så feminint som de her transene som skal late som det er kvinne, og som er på et bitch hele tiden. Du sa til meg, jeg har ikke sagt det her. Jeg føler, og nå ble det, sånn som er hele tiden. Sånn ingen kvinner som jeg kjenner er sånn. De er ordentlige kvinner. Jeg er kort sagt drittlig av de transene som er kun opptatt av seg selv og sine følelser. Det er tullet med dem slutt med, og de må konfronteres om det i kommentarfelt, eller om det på tog, eller hvor som helst. Slutt å tulle oppføre deg, og bli en mann i stedet.